Riktig god mandag. Vi skal titte litt på kveldens V65-omgang på Leangen travbane, og som vi skal se så er det strålende forhold i Trondheim. 17 grader og sol. Ikke dårlig til at vi er ute i oktober. Vi skal begynne i den første avdelingen, hvor en utgangshest dukker opp i 12 Vestpol Lodin. Kan ta sin tredje strake seier og er ikke favoritt, Stian. Det er spennende. Jan Livar, som han tapte for i august måned, han er favoritt. Jan Livar, som var ute i V75 sist, er litt sånn usikker på formen hans, men formen til Vespolodin, den pila, den peker jo rett oppover. Jeg synes han var strålende når han slo kloa i Haffelbris sist gang. Han har nok ingen fordel av at dagens distanse er kort, det er sprint, men formen er såpass bra at for meg så er han utgangshesten i løpet, hvert fall når han har nesten kun halvparten av spillet da, som favoritten nummer 4 Jan Livar har på seg. Det tar vi med oss som en spennende vurdering i den første avdelingen, og så går vi videre til V65-4. Er vi trygge med bare to hester på bongen her, en Rubb og Stubb og tre Ryggvall? Rubb og Stubb står fint til da, som en av strekhestene, strålende sist, står alene foran der nå, kommer han og får en fin start med Rubb og Stubb, så kan han lede hele veien. Men Ryggvall, han har ikke radet opp med seier av han heller, men jeg synes innsatsen mot gode hester sist var veldig bra. Han blir firer sammen med grønnkledde Atle Solhus her. Vi skal huske på at Bekkestjern, Tustenasvarten og Kolby Julian, det var de første i mål. Bekkestjern en seiersmaskin, Tustenasvarten en som virkelig har unghestens mot, og rett og slett en av den gode sorten fra Brekkenstallen. Så Ryggvall positiv sist, og han kan definitivt være med å slåss i toppen i dag, så 1-3. 1 og 3 i et løp, hvor vi ser vi har 3 strykninger. Bankeren finner vi i finalen, det er snakk om 7 Kvåles Ruin. Veldig stor favoritt, men en vinner er en vinner, er det ikke du vet det er å si? Kjedelig greier. Jeg er enig i det, men jeg tror han vinner løpet. Jeg tror rett og slett han er bedre enn Borea del Circeo for dagen, selv om sistnevnte gikk bra etter galopp sist. Kvåles Ruin, han hadde hatt en liten pause før V75-løpet sist. Rambunches Ravin og Looking Sharp, det var de to første i mål, men jeg synes han var dyktig tredje og gikk bra til mål. Venter han forbedret til dette løpet, og selv fra utvendig posisjon så tror jeg han har en ok, bra vinnemulighet. Ja. Holdepunktet da, med Dag Sveinung Dalen, 7 Kvåles Ruin, 75%. Vi kan titte litt på innsatsene til slutt. Spennende utgangshest i V65, 1-12 Vestpol Lodin, så låser vi V65-4 på to hester, og holdepunktet altså i finalen i en omgang hvor det er innleveringsfrist klokken 18.55. Vi har også et V4-spill først og sendestart her på kanalen. Det blir klokken 17.30 i dag.